Ja, hola amigos. Vi er fremdeles i kongens ferieby Aranjuez. Men vi må et ærend til Madrid i ettermiddag, så det blir ikke så mye bilder ifra Aranjuez i dag. Men det er noen timer til vi skal av gårde, så hvorfor ikke ta en liten tur til byen? Ja, i utkanten der begynner forfallet dessverre å bli tydelig. Dette er på baksiden av, skal vi si, ferieslottet til kongen. Men det er fremdeles mye fint, som sagt. Og akkurat den hagen rundt palasset er vel den som blir best vedlikeholdt. Det er jo mye vatten, det er to elver her. Tilsammen så gjør det at den hagen, de påstår at det er en øy, men ja, ja. En øy er jo definert som noe som har vatten på alle kanter, og det har han jo da. Her er baksiden til palasset, inngangen helt bak palasset. Der er ikke vatten i fontenene, og det pynter jo ikke opp da. Jeg burde gjort en innsats der, pumpa litt vatten ifra elven og fått det sett litt finere ut. For fontener er jo finest med vann. Men her driver de i hvert fall å stelle og pynte på hekken og prøve å få det til å se ordentlig ut. Men du ser jo at det er mye å gjøre, altså. Her ser du den elven som gjør at de påstår at hagen ligger på en øy. Den heter faktisk Hagen på øyen på spansk. Den skal vi ikke ned i nå, for det har vi ikke tid til før turen til Madrid. Dette er inngangen til hagen. En veldig fin hage. Men det er bilder av den på YouTube. Jeg lastet opp det i august i 2014, så det er massevis. Og jeg har vel egentlig lastet opp tidligere også. Det er jo ikke første gangen eller andre gangen vi har angrens dette. Vi er jo nesten veteraner i Aranjuez. Dette er det som mange tror at er forsiden på palasset. Mange går ikke videre. Men dette er bare siden på palasset. Det vil si, dette er siden på palasset. Det første var jo sånn tjenestebolig. Men dette er da altså siden på palasset til kongen. Utrolig mange rom, mye å vedlikeholde. Men nå har vi gått på forsiden for å ta et bilde av det. Det er nesten alt vi får tid til før vi må gå tilbake til bilen, for vi må jo komme oss til Madrid. Det er viktig i dag det. Så med disse bildene så viser det som vi sluttet i går i mørket, så får vi bare se at vi snakke siden, og hvor vi ender med bobil, det er det jo ingen som vet. Det er jo det som er fordelen med bobil. Trenger ikke planlegge noen ting. Men nå må vi snakke siden, for nå skal vi til Madrid.